Nyte deg, nye muligheter. Nå så skal vi ha noe frokost. Vi stikker innom Kiwi her. Så vi finner noe, så skal vi reise til oss skydive. Litt oss vindtunnel. Så det blir veldig spennende. Bare få i oss noe mat nå. Så nå er klokka så mye som 9.37. Vi skal være der 9.50, så det må jeg. Ha det godt! Ha det bra! Veldig kjekt! Yes. Hjertelig takk! Det er bra! Det er gøy! Ja, det var helt fantastisk! Stor kos til meg! Vi ser det igjen en gang! Det gjør det, vet du! Ok, ha det bra! Ha det! Du skal liksom være tur. Her, jo, her, se nå! A. Parkeringsplass, informasjonstavle, det er jo denne. Sti til utsikt. Ja, men det er der. Det er på andre siden. Der skal hun ikke. Nei. Jo, ikke. Nei. Jo. Gjelle, det er faktisk gjelle. Jeg tror minus 16. Det kan du ta deg. I 16 grader. I 16 grader. Det er kaldt nok det. Hjem. Denne vloggen er i samarbeid med Voss Vind, så jeg hadde lyst til å takke Voss Vind så utrolig mye for at vi fikk lov å komme og fly litt. Hvis at du vurderer å ta turen innan på Voss, så må du stikke gjennom Voss Vind. Det er dritgøy, og jeg snakker fra hjertet, så anbefaler det til det ytterste. Og ellers så fantastisk tur, synes du ikke? Ja.
fint vær. Fint vær, fine plasser og sånn. Så jeg vil bare si takk for turen, og ha det!